Velkommen til en ny sending av Henriksen og Selle. Mitt navn Tom Henriksen, og som vanlig har jeg med meg Erik Selle. For nye lyttere så Erik Selle partileder for konservativt. Jeg fylkesleder i partiet konservativt, og vi har podcasten Henriksen og Selle. Vil du vite mer om konservativt, eventuelt støtte podcasten og så videre, så går du på konservativt.no. Nettbutikken åpen, det finnes en rekke fantastiske gode kaffekopper og t-skjorter og liksom forskjellig som man kan få kjøpe, og man kan melde seg inn i partiet. Og spesielt viktig nå i disse dager å melde seg inn i partiet, og vi skal i dag gå gjennom en rekke saker som vil faktisk gjøre at du har lyst til å melde deg inn i partiet konservativt. Vi må snakke om migrasjons- og integrering i dag. Vi må snakke om omvalg i Østfold, Balsfjord og en rekke andre steder. Vi må igjen innom vold i skolen, et økende problem i samfunnet vårt. Vi kommer ikke unna Erna, Brenna, Høytfeilt og så videre. Det foregår en høring i dag som partiet konservativt ikke fikk lov å delta på fordi vi et politisk parti. Tenke seg det. Det ikke verst. Vi må snakke om sanksjoner og armenerne og det nye folkemordet som ser ut som på vei. Og ikke minst så har vi en regjering som bevilger 15 milliarder til det grønne skiftet, mens folk i Norge må stå i matkø. Som vi hadde forrige sending så det over 120 som ikke fikk mat forrige uke. Det var beregnet flere hundre i kø. Men vi har fortsatt råd til å gi penger til det grønne skiftet. Så Erik, vi har en masse å gå igjennom i dag. Og jeg tenker vi begynner med det viktigste, omvalg. Fordi det jo nå blitt i Østfold, så har de jo sett at i Moss så har man rotet det til med å ikke legge ut valgsedler, og dette skjedde jo i 5-6 kommuner i Norge. Vi var et av partiene som ble rammet dette, samme var INP. Og man diskuterer nå, etter at valgstyret i fylket har kommet sammen, så har de enstemmig sagt at de ønsker en nytt valg. Grunnen til at de gjør det, det kan være mange, men jeg vet at Høyre og har sin første kandidat her i Askim, her jeg sitter. Og han vil gjerne inn og styre fylkeskommunen, den nye fylkeskommunen Østfold. Han mangler bare noen få stemmer, så det helt klart i hans og Høyres interesse at det blir omvalg da. En rekke andre vil kanskje tenke annerledes. Men det som skjer da, at man sender inn dette her til departementet, og man har gjort to valg. Et omvalg i Østfold kan gjennomføres på to forskjellige måter. Dette fra NRK. Stemmeberettigede i hele Østfold stemmer på nytt, og da bare på fylkesvalg. Stemmeberettigede i Moss stemmer på nytt, og det opp til departementet å finne ut om man skal stemme på nytt. Dette gikk jo mye enklere enn det gjorde for oss i Balsfjord, det må jeg si. Å få til dette. Ja, altså nyheten og informasjonen om jeg vet ikke om vi skal kalle det valgfusk eller slapphet fra funksjonærer, men det begynte altså i Balsfjord, hvor det kom velgere inn i valglokalet og fant ikke konservativt stemmer. Vi har i hvert fall 2-3 som har uttalt at de stemte blankt eller stemte på et annet parti, for ikke de fant konservativt sine stemmer til kommunevalget i valglokalet. I tillegg så hadde de lagt ut fylkeslistene, stemmeseddel til fylke for konservativt. Den lå der. Så ut fra det foreliggende valget som gjennomført, så fikk vi 5 flere stemmer på fylket enn i kommunen. Og det betyr at vi kan dokumentere altså opp til 8 tapte stemmer, og vi manglet 9 stemmer på å ta et mandat ifra Arbeiderpartiet.
Grunnen til at vi ble klar over dette var at han som stemte på et annet parti en time et kvarter ut etter at valglokalet hadde åpnet, han ble sinnet og han meldte fra. Og dette ble jo da nasjonale nyheter til del. Og jeg sitter med 9 stemmelokaler som manglet stemmesedler, og som de nasjonale mediene skrev at dette gikk primært utover konservativt. Leder for valgstyret gikk ut i offentligheten og sa at dette betydde ikke noen ting, for de hadde tatt tak i saken med en gang. Det vil si det hadde gått en time et kvarter, men de telefonene vi begynte å få, det var utover ettermiddagen og kvelden på søndagen. Og det betyr at de er altså så sløve i valgfunksjonærene og ansvarlig for gjennomføringen av valget i Balsfjord, at selv etter at de var gjort oppmerksom på at det manglet stemmer, så manglet det fortsatt stemmesedler utover dagen. Og med bare 9 stemmers manko, hvor vi kan dokumentere 8 konservativt velgere, så er det helt uakseptabel at ikke det blir omvalg i Balsfjord. Stemmestyret har avvist omvalg. Det var da ledet av ordføreren fra Arbeiderpartiet, som da ville miste mandatet potensielt ved omvalg, sånn som det foreligger nå. Og vi har klaget dette inn til departementet. Og med den beslutningen, hvor det altså handler om noen få stemmers forskjell i Østfold fylke, så er det helt likt situasjonen i Balsfjord. Og da legger vi til grunn at departementet vedtar å pålegge Balsfjord nyvalg. Ja, og det er ganske kritisk, fordi hvis vi ser valgresultatet i Balsfjord, så en mindre til Arbeiderpartiet kan faktisk gjøre det slik at du får et borgerlig styre i Balsfjord. Og jeg skjønner jo godt at lederen fra Arbeiderpartiet ikke ønsker å ta tak i dette. Det hadde ikke de fleste oppegående politikere ville ha gjort, for da mister man makten sin. Men jeg får håpe at det ikke er slik der. Og så får vi håpe at de tar til fornuft og prøver nå å gjøre det som er riktig i departementet. Og vi skal lese for dere hva som er sendt inn. Konservativt Balsfjord mener at ut fra tidligere tilsendt opplysninger, tilsendt dere, er det overveiende sannsynlighet for at konservativt kunne vunnet et mandat som følge av manglende stemmesedler i lokalet ved Nordkjosbotn valgkrets den 10.9.23. I henhold til valgloven, departementet skal kjenne fylkestingsvalget i en kommune eller hele fylket eller kommunestyrevalget i en kommune ugyldig dersom det er benyttet feil som antas å ha innflytelse på fordelingen av mandatet mellom listene, og som ikke er mulig, som det ikke er mulig å rette. Departementets vedtak i klagesaker etter denne paragraf er endelig og kan ikke bringes inn for domstolene. Krever vi derfor omvalg i Balsfjord kommune. En tilleggsopplysning til det som er opplyst tidligere. Ved kommunevalget i Balsfjord kommune fikk konservativ 53 stemmer om vi ser bort fra Nordkjosbotn. Ved fylkesvalget fikk konservativ 40 stemmer om vi ser bort fra Nordkjosbotn. Om vi bruker forholdstallene mellom fylkestingsvalget og kommunevalget, så ser vi da følgende. Og så er det en utregning. Stemmer er tilnærmet lik 20 stemmer. Altså godt og vel det vi trengte for å få et mandat. Orleif Selseng leder konservativt Balsfjord. Og jeg må jo si at de kan jo ikke avvise dette her. Altså, vi kan bevise på utregning, men bevise gjennom avisinnlegg. Altså, jeg ble oppmerksom på det gjennom at den ene velgeren hadde gått til avisa, og liksom dem ramset opp, det var flere. Så ramlet det inn Kongsberg, blant annet, og ett valglokale vi vet at ikke var sedler i mange, mange timer, og så videre. Det kan ikke være sånn at politikere som da blir valgt inn i maktposisjoner skal etterpå sitte og si ja eller nei.
Altså, jeg synes det en altså, frisk underskudd. Nå har vi en betydelig problematikk i hele nasjonen med habilitetsspørsmål tilknyttet politikere. Du kan altså ikke ha, det er helt åpenbart at Arbeiderpartiets ordfører som erklærer valget for gyldig, når det er hennes mandat, hennes partis mandat som vi mener er vårt, så burde jo hun erklært seg inhabil i hele vurderingen av saken. Jeg mener at vi har kommet til et punkt hvor vi i 2025 faktisk må ha internasjonale valgobservatører i gjennomføringen av norske valg. Fordi dette er helt grunnleggende for demokratiet. Og når det har kommet så mange meldinger om manglende valgsedler, stemmesedler i valglokaler i hele Norge, da skyldes det enten at instruksene er for dårlige, at valgfunksjonærene ikke følger instruksene, eller at det er bevisst sabotasje av valget, rett og slett, ved at man ikke følger med. Og det er klart at jeg har sittet som valgfunksjonær gjennom flere valg, og det er klart at du må gå helt jevnlig gjennom hver enkelt stemmeavlukke og sjekke at alle partiets stemmesedler er der. Det er dessverre en del borgere som saboterer inne i stemmeavlukket, som legger andre partiers lister oppå andre partiers bunker. Og det ser man ikke nødvendigvis så nøye når man tar en liste. Jeg har også vært med i opptelling av stemmer andre partier har lagt da inne i, jeg har blant annet vært med å telle partiet de kristne, funnet partiet de kristne lister som lå inne i KrF-bunken ved opptelling. Mm. Så det er klart at det å ha en meget nøye instruks og det å ha uhildede sjefer som går rundt og påser at funksjonærene gjør jobben sin, det er helt essensielt. Men nå har vi kommet til et punkt hvor det er i hvert fall to omvalg som kreves i landet. Vi har flere også fra forhåndsstemmelokaler, fikk jeg melding om at det manglet konservativt lister, blant annet i Lørenskog, hvor vi sendte ned folk fra partiet for å snakke med de som var i stemmelokalet og gjøre de oppmerksom på dette. Og det er klart at Da trenger også lille Norge, jeg tror illusjonen av lille Norges uskyld er blåst, og det betyr at vi kan ikke basere seg på tillit når tilliten ikke viser seg å være nok for å kvalitetssikre at ting blir gjort korrekt. Så det vi ser på nå, det er at vi venter at departementet beslutter nyvalg i Balsfjord, og så vil vi kreve internasjonale valgobservatører for stortingsvalget i 2025. Og det kan jo bli spennende å se på, om man i hele tatt er villig til å vurdere sånn. Dessverre så har veldig mange gjort valg til å bli aktivisme, og de man ikke er enig med, det gjør man alt mulig for å sabotere, og det har vi sett fra mange andre land. Og hvis ikke myndighetene slår ned på dette her, så ender vi opp som en bananrepublikk til slutt. Og det bringer oss videre da, til neste sak. Erna, hun har jo hatt en kommunemåling. Det er viktig å understreke. Kommunemåling er veldig forskjellig fra en stortingsmåling. Vi gjorde en ny kommunemåling, hva du ville ha stemt i et kommunevalg. Og hun fikk jo litt opp da. Og så klart, da er jo dette overskriften i Klassekampen. Det blir for enkelt å grine litt. Og det ser jo ut som stuntet med å reise rundt og være med på alle mulige TV-programmer og så videre, og så oppåtil kaste mannen sin under bussen. Og kjære dere på Twitter som da angriper meg for det, det var det hun gjorde, jeg beklager å si det. Hun kastet mannen sin under bussen ved første anledning og sa det er hans skyld og ikke min. Og den får økt støtte. Altså, er vi nordmenn naive? Jeg så Stavrum i dag sier at
Vi velger å tro det beste om folk, og vi staute. Og vi et folkeslag som liker at ting skal modnes før vi tar en avgjørelse. Men jeg synes jo denne saken har vært veldig klar i lang tid. For den kommer i kjølvannet at vi har stortingspolitikere som ikke vet hvor de bor, eller hvordan sender inn reiseregninger, eller hvem sine briller man eier, eller hvem man kan utnevne til forskjellige verv rundt omkring, og i den forbindelse så har vi Brenna, Høytfeldt, Erna, og så videre. Det føyer seg inn i en lang rekke. Og dette vitner jo om en liten del av maktstrukturen som omfordeler fordeler til seg og sine venner. Og det hører jo kun hjemme i en bananrepublikk. Er vi på full vei, og har vi vært på vei lenge inn i dette? Er dette liksom bare toppen av isfjellet vi ser, eller tror du at dette liksom det som foregår, og det blir ikke noen flere avsløringer? Jeg tror at dette systemisk, og det slik når makten korrumperer, altså makt korrumperer. Jeg vil jo henvise til de to bøkene som vi har nevnt på podcasten vår tidligere. Anders Hellebust med Rett til å varsle, og Eva Joly som avdekker korrupsjon og inhabilitet i Norge, så det synger etter. Det jo bare til å tenke tilbake på stortingsperioden 2005-2013, hvor regjeringen Stoltenberg pøste hundrevis av millioner kroner inn i Clinton Foundation, altså til en organisasjon til den sittende utenriksministeren i USA. Og mannen som begynte sin politiske karriere med å få Norge ut av NATO, blir belønnet med en stilling som NATOs generalsekretær. Vi har den samme statsministeren Jens Stoltenberg som unnlot å følge opp helt grunnleggende beredskapstiltak, og vi fikk en forferdelig terror den 22. juli og responderer med å si at jeg tar ansvar ved å fortsette. Dette jo en han bare knuste all ansvarsfølelse og all ansvarsforhold i hele norsk offentlighet. For da det ingen konsekvenser, og det åpenbart ikke noe apparat til å ansvarliggjøre. Det kommer ikke da ned til velgerne, for det lenge mellom hvert valg, selv om vi har det ganske ofte. Og jeg synes at saken til både Brenna og Huitfeldt det helt uakseptabelt at det har blitt stille rundt dette, at Trettebergstuen skulle gå, og Brenna må få sitte, og Støre prøver å rettferdiggjøre det. Det helt uakseptabelt. Og de utnevner, altså vi har en næringsminister Vestre, som fikk 70 millioner kroner i koronastøtte til møbelfabrikken, med tidligere statsråd Sylvi Brustad fra Arbeiderpartiet i styret. Og en av de store kundene til næringsministeren Ap's ordfører i Oslo, som har rasert Oslo med meningsløse utemøbler, som betalt i dyre dommer til bedriften til Vestre. Så jeg tror på en måte at det en slitage i demokratiet som på en måte setter seg inn, og når vi har NAV-skandal bak oss, hvor folk åker inn i fengsel for småpenger og uryddighet, så har vi fått en politisk elite som synes å leve etter sine egne lover og regler, og når de blir tatt med buksene nede, så de lei seg. Og det kan man godt innføre hvis alle som ikke visste, men har måttet sone på grunn av et eller annet relatert til trygd eller NAV, hvis de også kunne bare si at de var lei seg, så hadde det vært greit. Men det kan simpelthen ikke være, loven skal være lik for alle, reglene må være lik for alle.
Og det er jo det vi ser at det er det ikke lenger. Og vi kan jo knytte dette til hvordan vi opplever å være et parti som utfordrer. Vi fikk inn 13 folkevalgte. Vi var på håret i Volda, og vi burde vært inne i Balsfjord. Så vi burde hatt 14 folkevalgte fordelt over hele landet. Og burde ha en selvsagt røst også inn i det offentlige ordskiftet nasjonalt. Vel, jeg kan opplyse våre lyttere og seere om at i dag var det en høring på Stortinget om konverteringsterapiloven, som er en ren sovjetlov, som vil omgjøre Norge fra et liberalt demokrati til en nasjon drevet av en totalitær statsideologi. Jeg sendte høringsnotatet vårt til Aftenposten, og jeg har ikke engang fått et svar fra Aftenposten. Jeg har ikke engang brydd seg med å svare. Jeg sendte da høringsnotatet til Dagen, som tok den inn, og meldte meg på høringen i Stortinget fredag morgen, og fikk beskjed om at jeg hadde ikke fått plass. Så sendte jeg en mail til Stortinget og ba om å få en begrunnelse, og hva var selekteringsutvalgskriteriene for hvem som fikk være der. Og da fikk jeg beskjed om at politiske partier fikk ikke lov til å delta på høringen. Og så skrev jeg tilbake at det er en meget merkelig holdning. Vi representerer velgere i kommune-Norge og fylkestings-Norge, som ikke da er representert på Stortinget. Det er helt åpenbart at vi da burde få i det minste være selvsagt i høringer for å representere disse velgernes syn. Da ble tonen litt skarpere, og der står saken. Vi opplever i valgkampen og mellom valgkampene at det er svært vanskelig å få inn leserinnlegg. Drammens Tidende tok ikke inn et eneste leserinnlegg fra vår ordførerkandidat i hele valgkampen. Og dette er en tidligere varaordfører fra Bjørnafjorden. Det er en som har politisk erfaring og som er vant til å skrive gode avisinnlegg. Dette er ingen novise. Han har en lang og tung kommunalpolitisk fartstid. Og fordi han representerer et parti mediene ikke da er på linje med, så blir vi altså sabotert i å være en del av debatten. Og når du da har Aftenposten, det gamle konservative flaggskipet, som i likhet med Høyre ikke har spor av konservativitet igjen, ikke engang tar inn et leserinnlegg fra en partileder i en konservativ avis, som skriver et ganske presist høringsnotat og et debattinnlegg om en ekstremt viktig lov, et lovforslag som kan føre Norge inn på en helt ny kurs, så sier det litt om hva skal jeg si, det demokratiske spillereglet i landet vårt. Og jeg tror faktisk at de eneste som kan gjøre noe med dette, det er velgerne. For hvis man fremdeles tror at valgene i Norge, og spesielt stortingsvalget som nå ligger foran, står mellom å få en Erna eller en Jonas, så har egentlig demokratiet vårt råtnet på rot. Ja, så vi har tapt. Det er enormt mange velgere som ikke vil ha noen av dem. Mm. Og da må spilleregler, og spesielt NRK, som er alle nordmenns TV-kanal, og Fremskrittspartiet, som skulle kjempe mot lisensen, de klarte å omgjøre lisensen til en tvangsskatt på alle borgere. Siv Jensen synes det var en seier, det var en katastrofe. Men da burde de i det minste hatt et pålegg om at alle partier som stiller til start i enhver valgkamp, begynner egentlig på scratch. Og det er deres oppgave som hele Norges TV-kanal å presentere alle de partiene slik at velgerne har en mulighet til å vite hva de har å velge mellom.
Og slik er det ikke. Og derfor så er det å starte et nytt parti i Norge, eller prøve å komme på banen, det er som å løpe ut på Champions League og spille fotballkamp med en 20-50 kilo sekk på ryggen mot de andre som har nye fine garderober og som har proteinbaren i lomma før de løper ut. Så dette er en del av den virkeligheten som vårt lille demokrati befinner seg i, og derfor så er disse nye mediene utrolig viktige. Og jeg tror faktisk at nye partier er innmari viktig, simpelthen. Jeg tror at all den korrupsjon og inhabilitet og habilitetsproblemer og folk som ikke vet hvor de bor og alt dette her som vi har sett i Stortinget, jeg tror at det er et symptom på at man tar makten for gitt. Man ser simpelthen på at de har en rettighet til å være der. Og det er noe som vi som sammen må slå ring om demokratiet vårt og si at sånn vil vi ikke ha det. Og i tillegg, når vi nå ser at det grønne skiftet er en økonomisk katastrofe for Vesten, så har du altså en Arbeiderparti-regjering og Senterparti-regjering som går ut med 15 milliarder til nye klimagreier, mens matkøene øker, konkursene øker, namsmannen slår ned på folk som ikke kan betale. Vi har rett og slett fått en elite i Vesten og i Norge som ikke lenger bryr seg om vanlige folk. Og da har velgerne en mulighet, så sant vi lever i et reelt demokrati, det er å velge å stemme disse ut. Ja, altså vi ser det jo tydelig. Ikke for at vi skal sitte og klage, altså for vi har andre muligheter å nå våre velgere på. Vi må bare være litt mer innovative til hvordan man gjør det, fordi man får ikke de millionene i støtte her og der. Og man når ikke gjennom som man har snakket om mange ganger. Men det viser seg at jo mer og mer vi klarer å gjøre grasrotbevegelse og få fram vår politikk, sammen med en del andre mindre partier, så, og la meg bare si, så lykkes vi. Nettopp, det var stikkordet, vi lykkes. Altså i både Frankrike og Tyskland er det nå folkereisninger mot dette grønne skiftet, for det handler i hvert fall ikke om miljø. Nei. Det handler om en svært politisk utlegging av klimaendringer i verden, og nå stanser både Frankrike og Tyskland idiotiske politiske vedtak basert på denne klimaideologien. I Frankrike har Macron nå sagt at vanlige mennesker skal slippe å bytte ut gassfyrt varmtvannstank, for eksempel. Så Macron setter ned simpelthen farten på det såkalte grønne skiftet på grunn av folkelig press. Og i Tyskland er folkemotstanden mot denne klimapolitikken, den er økende, og også i Tyskland er det nå endringer, vi ser endringer på dette spørsmålet. Så det må bli billigere å fylle tanken, det må være billigere å varme huset. Vi skal fortsatt fyre med ved, og vi skal vedta en politikk som kommer innbyggerne til gode, og den skal være miljøvennlig og målbar, og ikke rasere folks hverdag fordi at den økonomiske sikkerheten blir revet under beina på dem. Av politikere så har hodet så langt opp i en globalistisk, elitistisk klimasky, at de ikke lenger bryr seg om vanlige mennesker. Ikke sant. Så det som er det gode her, Tom, bare for å understreke det, folkets reaksjon betyr noen ting. Det gjør det. De gule vestene i Frankrike satt en skrekk i Macron.
Det var underkommunisert bredden og tyngden og dybden av de gule vestene i alle de etablerte mediene i Europa. Men røsten deres ble hørt. Macron har startet med å endre politikk. Og det samme skjer nå i Tyskland. Og det som viktig, det at folket får en røst inn i det politiske miljøet av politikere som sier at nå det mer enn nok av dette grønne klimaidiotiet. For det ikke noe grunn for det. Vi har vannkraft. I 100 år har vi hatt det i Norge. Vi kan bygge kjernekraft med helt ny teknologi, som i Finland. Frankrike bygger nå kjernekraftreaktorer, men vi har vannkraften. Vi har sagt dette så mange ganger før. Gjern grunnrenteskatten på vannkraft i Norge. Bygg backup med kjernekraft. Vi kan levere grønn energi, om du vil, til hele nasjonen vår. Men det altså ikke vårt ansvar å utarme egen befolkning, fordi norske politikere skal bli energileverandør til tyske politikere som har undergravd sin egen industri og energiforsyning. Og det resesjon i Tyskland. Dette fryktelig alvorlig. Mennesker kommer til å bli sultne. Mennesker kommer til å bli fattige. Det allerede sultne mennesker i Norge. Det allerede minste pensjonister som lever med dunjakker om vinteren, for de har ikke råd til å fyre. Dette alvor, og vi kan ikke ha folk som Vestre, som har et sabla sugerør nede i statskassen til sin egen bedrift, og pålegger andre å lide, som DNB-sjefen så godt formulerte det i Davos på World Economic Forum. Ja, og i England så frykter man også at veldig mange vil fryse ihjel. Vi ser i flere EU-land nå. Det skal jo innføres en ny boligstandard, da, som skal alle hus skal ha en viss isolering, dette for å få ned energiforbruket. Dette skal jo alle innbyggerne pålegges innen 2030. Nå det en rekke land som sier at, vet du hva, dette klarer vi ikke, dette blir for dyrt. Og for oss i Norge så kan vi snakke om millioner av kroner for et medium til stort enebolig. Og ikke snakke om blokker som da så å si må bygges om igjen. Alt dette bare fordi at man har bestemt seg for at man skal avvikle noe som resten av verden ikke kommer til å avvikle på neste 50-100 år. Altså olje og gass blir ikke avviklet av land som Kina, Russland, Indonesia og så videre. Dette ekstremt store land som på vei opp, Afrika, kontinentet Afrika, som helt avhengig av billig energi for å kunne vokse og skaffe velstand i sine land. Det vil si det at vi land som har velstand, vi avvikler vår egen velstand, fordi man har tro på et eller annet som viser seg igjen og igjen, da. At det ikke alltid stemmer med hvordan virkeligheten er, da. Og vi kan gjerne ta artiklene som SSB la ut, ikke sant? Det ikke noen sammenheng mellom CO2 og så klimaendringene. Klart det finnes klimaendringer. Jeg kan se ut av vinduet mitt. Klima endrer seg fra time til time her jeg bor, det ikke det. Fra sesong til sesong, år til år. Men at vi mennesker påvirker så mye som vi gjør med å puste og kua fjerter og så videre, så sier man at dette er ikke sånn der. Og så kommer det ut i dag masse artikler som motsier til andre, ikke sant? Journalistene ble jo klingerne, og stakkaren som har skrevet dette her, han har jo fått gjennomgå i hele dag, og han har hengt ut med bilder, og skulle tro han var forbryter. Poenget er at man skal ikke engang kunne ha en diskusjon, og når landet innfører disse vanvittige grønne omstillingene sine, så ender det opp med at de igjen må rett og slett gå tilbake til kull. Tyskland nå tilbake til kulldrift og åpner flere og flere av kullfabrikker, anleggene sine. Og de river faktisk vindmøllene, fordi de funker bare når det vind. Det ikke alltid vind, og noen ganger for mye vind, og så videre. Så vi har sagt det mange ganger, du må ha kjernekraft i miksen, ny utviklet kjernekraft. Vi snakker ikke om Tjernobyl-kjernekraft, vi snakker om den nye tredje, fjerde generasjons anlegg som faktisk nesten ikke produserer noe avfall. Og igjen så skal vi pålegges dette. Og jeg er litt sånn, hva skal jeg si?
Jeg litt redd for hvordan vi utvikler oss som samfunn når vi aksepterer at man ikke engang kan diskutere ting. Og dette det jeg synes mest skremmende I tillegg til alle disse politiske topplederne som sørger for at seg selv og venner har det bra. Det ikke noe nytt I historien, altså hvis man sier historien må alltid gjenta seg, ja det helt riktig det. Vi ser makt korrumperer som du sier, vi ser andre som taler makten imot, man blir prøvd utestengt. Men det vanskelig når sannheten vinner fram hver eneste gang. Og hvis vi skal klare også dette for Norge I fremtiden, uten at vi skal ende opp til å bli et land som Kanada, som står I parlamentet sitt og kjempe trampeklapper for en tidligere Waffen-SS-offiser, så må vi sørge for å spre ordet om de alternative partiene man kan stemme på. Og det bringer oss igjen videre til litt sånn utenlands da. Da må vi bare skjønne inn, Tom, at ja. Uansvarligheten til dagens politiske elite, den jo helt åpenbar når spørsmålet om denne astronomiske etterisoleringspolitikken fra EU som pålegg til alle husstander kommer I en situasjon hvor inflasjonen har tatt av og renteøkningen brukes for å bekjempe en inflasjon som ikke har noe med rentevåpene eller verktøyet å gjøre. Det har med politisk omstilling. Ja. Det norske velgere burde sett, det norske borgere nå burde sett, det var jo at norske sentrale politikere sto I front på deres vegne opp mot EU og sa at dette blir det ikke noe av I Norge. I stedet for så det nesten ikke noe debatt om det, og det en servilitet fra den norske politiske elite overfor Brussel, som et eklatant forakt mot folkets to ganger nei til EU. Dette jo nettopp en av grunnene til at det norske folk kollektivt sa nei til EU, fordi at vi ville ikke komme I en situasjon hvor en europeisk elite begynte å gi ordre rundt omkring til suverene nasjonalstater I Europa. Og så ser vi at den norske politiske elite sitt svar på det å uten folkeavstemning signere på en EØS-avtale som en nødvendighet brudd på grunnloven, og deretter utvise en servilitet for et hvert krumspring og direktiv og pålegg fra EU som bare uten videre kvitteres inn I norske lover og regelverk. Det helt fullstendig uakseptabelt, og det ikke noe forskjell på Arbeiderpartiet med sitt haleheng og Høyre med sine borgerlige støttepartier. Nå må vi gå inn et parti på Stortinget som faktisk står på det norske folks to ganger nei til EU, og vil legge hele den politiske strategien deretter for at Norge skal komme sterkest mulig ut I et godt samarbeid med Europa, men på de premissene som nasjonens befolkning har sagt at politikerne skal styre på. Og for de av oss som ikke så fremmedord kjent, Erik, så må du fortelle hva eklatant for noe, hva det betyr. Det betyr at det I strake motsetningen til og grunnleggende respektløs overfor et beslutning som folk har tatt. Ikke sant. Og med det så har jeg lyst til å dra fram en annen historie. Vi har sett en del voldstilfeller, økende vold, økende drap og så videre I vårt naboland Sverige. Vi har kommet så langt at vi har en rikspolitisjef som innrømmer alvorlig situasjon. Barn tar kontakt med gjengene for å få lov å myrde. I tillegg til dette så jeg på svensk TV at det var en politiker som ønsket å sette inn militæret I Sverige.
I Norge så har vi hatt en utvikling som vi ser har gått feil vei, og vold i skolen har blitt et alvorlig samfunnsproblem fra Aftenposten, og det ikke noe nytt, og den ser ikke ut til å avta. Og hvis man ikke stopper, så jeg redd for at vi ender opp der Sverige I dag, og det jo mange årsaker. Vi skal innom... Jeg skal innom dette, men vi deler det lite grann opp da, for å snakke om vold i skolen først og fremst. Det også vold i skolen i forbindelse med hvordan man oppfatter seg som kjønn. Vi kan se at man kan bli fryst ut, mobbet og så videre på begge sider. Vi kan se at de som har penger, de som ikke har penger, også kan utløse vold i skolen. Vi kan se at de som har lærevansker og ikke lærevansker også kan havne I konflikt på begge sider. Vi ser en skole der... barna har fått lov gjennom hele oppveksten sin til å få viljen sin. I så fall det det man skriver om I Oslo-området. Og man ser også en utvikling til og med I barnehagen her at barna blir voldelige hvis de ikke får viljen sin. Dette ganske alvorlige samfunnsproblemer da, som vi står overfor, og jeg tror vi bare I begynnelsen. Jeg tror dette blir bare mer og mer, og jeg ser gjennom mine egne barn at de klumper seg ofte sammen flere stykker, når man da skal irettesette eller ta en, eller hva man enn skal for noe. Og man har en sånn en greie at det om å gjøre, og den liker vi, den liker vi ikke, den læreren liker vi ikke, og så videre, og det avgjørende for hvordan man oppfører seg. Manglende respekt for autoriteter, som en konsekvens av at man har underminert autoriteten over lang tid gjennom diverse politiske vedtak. Og min påstand til dere som lytter på, at alt som skjer politisk vedtatt. Du kan endre det, men det politisk vedtatt. Og vi som folket, vi følger bare det politiske vedtaket og tenker, åh, så deilig å slippe litt ansvar. Men samtidig skal jeg påstå en annen ting. Det familien, mor, far og barn, som setter grensene for barn I oppveksten, gjør du en for dårlig jobb, så får du en konsekvens av det. Enhver handling har en konsekvens, så enkelt det. Sånn det I samfunnet vårt også, og vold I skolen, vi får hele tiden inn til oss, dere må snakke mer om vold I skolen, mer om vold I skolen. Altså det mobbing også, altså mobbing et vanvittig stort problem I Norge, uten at man har lyst til å ta særlig tak I det. Og nå ser vi også at det enkelte skoler der, det finnes ikke en eneste nordmann igjen som ønsker å gå på skolen. Og man får da et klansamfunn. Og da vi I nærheten av det man ser I Sverige. Der du har barn som ønsker å få lov å drepe andre. Dette alvorlig, Erik. Klarer vi å snu dette? Ja, dette alvorlig. Og la oss se på det som to separate saker som også da selvfølgelig connected med hverandre. Det generelle voldsbildet i samfunnet I Sverige jo uten tvekan, som de sier I Sverige, knyttet til en grenseløs og naiv innvandringspolitikk. Så det klart at migrasjonstrykket til Europa må stoppes. Og det den politiske elite har gjort med det, det jo å signere Marrakesh-avtalen, FNs migrasjonsplan, som nærmest gjør det en menneskerett til en menneskerett å immigrere til Europa, om det så på grunn av klima. Og dette gir jo et signal globalt hvor Vesten nærmest har gitt opp Europa har den politiske elite I Europa har nærmest gitt opp prinsippet om nasjonalstater og retten til å bestemme hvem som kommer inn og skal bo I et eget land. Og det jo ingen andre nasjonalstater rundt omkring I verden som aksepterer det prinsippet, så det den politiske elite, den globalistiske visjonen som dominerer den vestlige politiske elite, som grunnleggende problemet her. Og derfor så tror jeg at du ser nå et folkelig opprør
til vern av nasjonalstatene, både i Tyskland og Frankrike, Ungarn og Polen og andre land. Og den naive tanken om at en fungerende nasjonalstat er bare territoriet hvor alle mennesker fra hvor som helst kan bo, det er en grunnleggende feil. En nasjonalstat er nødt til å ha en befolkning med en grunnleggende felles identitet og en grunnleggende felles historie og røtter. Og så vil jo utviklingen være dynamisk i forhold til hvilken vei den befolkningskategorien ønsker å gå fremover. Men det som er utrolig viktig nå, det er å stoppe det migrasjonstrykket. Nasjonalstaten i Europa må selv velge hvem som skal få bo her. Og det betyr at det er helt riktig at vi har ulike visumregler for ulike land. Og det betyr også at det bør være ulike regler for hvor lett eller vanskelig det er å få opphold eller å bo i Norge. Akkurat som det er for andre land i verden. Så det første vi må gjøre, det er å sette en fullstendig bom for innvandringen til Norge, spesielt fra land med sterke klankulturer og den type ting, for det er jo det vi ser, ikke bare i Sverige, men som vi også ser i ungdomsmiljøene, i den neste generasjons virkelighet, i byer som Drammen og Oslo, og Skien og andre steder for den del. Og så må man jo implementere et helt nytt lovverk, altså et helt nytt strafferegime på helt nye problemstillinger som ikke vi faktisk har hatt. Og det med å miste statsborgerskapet sitt, det er en helt selvfølgelig ting som må implementeres. Mange av disse har doble statsborgerskap for øvrig. Men i gamle dager så hadde vi landsforvisning, altså du ble bannlyst fra landet hvis du utførte visse ekstreme kriminelle handlinger. Og den debatten må vi faktisk få igjen i Norge. Og så er det klart at strafferegimet må være avskrekkende. Det har jo alltid vært sånn at en straff skal virke preventivt, at det skal virke avskrekkende. Og det betyr at straffeutmålingen må opp i denne type saker. Og hvis du så går over til konkrete norske forhold, som også da vi ser i skolen, så er det sånn at vi kan rett og slett ikke lenger ha det sånn at 12, 13, 14, 15-åringer som vet at det skjer ikke noe allikevel, bare fortsetter å ødelegge og lemleste og skape frykt for andre uskyldige ungdommer. Og det betyr at vi må få ungdomsfengsler. Vi er nødt til å lage et strafferegime som går lengre ned med ungdomsfengsler, som også nå foreslås i Sverige. Og vi er altså nødt til å få, hva skal vi si, spesialskoler, straffeskoler, hvor voldelige elever som er i vanlige skoler, som ikke fungerer, de må rett og slett tas ut og sendes i et helt annet regime, som ikke er det samme som ungdomsfengsel, men som har en helt annen, som rett og slett container de, og som har som mål å gi de utdannelse og prøve å få de på bedre vei. For det vi ikke kan akseptere, vi kan ikke tolerere at barn og unge er utrygge i hverdagen. Og på helt konkrete skoler så må rett og slett lærernes disiplinære verktøykasse, den må de få tilbake, for den har de mistet. De har jo ikke noe disiplinær verktøykasse. Jeg har vært lærer selv, og det er jo helt opp til den enkelte lærers nærmest personlighet å klare å etablere en autoritet over klassen, og det skulle være helt unødvendig, for det skulle være kjente tiltak som elever møter når de utfører en uakseptabel atferd. Og det å kalle en kvinnelig lærer for hore
høyt i friminuttet som går inspeksjon, det skulle umiddelbart medført konsekvenser som gjorde at alle elevene tenker seg om at det der gjør vi simpelthen ikke. Og i den grad vi har en offentlig skole, så det til syvende og sist barna foreldrenes ansvar, og vi vil ha flere privatskoler. Vi vil ha et hjemmeskolesystem i Norge hvor pengene følger eleven. Altså, vi kan ikke ha denne enhetsskolen, det burde vi aldri hatt, som tvinger. Vi har helt uavhengig av migrasjon og vold og alt dette her, så har mobbing vært et problem alltid. Og vi har mange, mange voksne mennesker i Norge som bruker voksenlivet sitt på å håndtere ettervirkningene av mobbing over lang tid i den norske skole. Og da burde det vært foreldrene og elevenes egen valgfrihet. Da velger vi en hverdag på en privatskole hvor man har det bra. Og det ikke noe privatskolealternativ, så skal det være fra departementet, utdanningsdepartementet, et avklart og godt strukturert hjemmeskolesystem med oppfølging av elevene, med prøver, med penger som følger til ekskursjoner, med samling av foreldre som har hjemmeskole, akkurat som i skolen. For til syvende og sist så må du ha valgfrihet over ditt eget liv. Helt klart, og jeg bare kom på mens du sitter og forteller, i min barneskole så hadde vi en lærer da når vi gikk oppført oss, han bare kleipa oss i nakken, tok skikkelig tak, de to fingrene, og løftet oss rett opp av stolen og rett ut. Det var sånn du fikk respekt for læreren, ikke at jeg vil si at det den beste måten å få respekt for i dag, men det funket. For å si det sånn. Men samtidig, når du sier liksom med konsekvenser, jeg fikk en sms i dag fra noen som har vært på en høring fra Region Helse, altså Sør-Øst da, Helse Sør-Øst, og man ser en tydelig økning i selvmord blant eldre menn, det vil si over 65 år, og man ser også en økning av psykiatri og rus i de unge i dag. Dette slapp dem nå i dag for noen timer siden, denne informasjonen. Og det henger jo sammen alt dette her. Du kommer ikke utenom det. Og hvis du opplevde en traume, liksom mobbing, vold og så videre, ran og så, med våpen mot deg og så videre, du bearbeider ikke, du bare går videre. Pang, sier det når du blir pensjonist eller blir eldre. Så sitter du der og får hele biten tilbake, og du blir dårlig. Og veldig mange er enslige i dag, fordi familien er jo ikke det viktigste lenger i samfunnet vårt. Det viktigste er at du har det gøy så lenge du kan. Du trenger ikke å få barn, og du kan bare gjøre hva du vil. Ikke sant? Det det som viktigst, at du får lov å utvikle ditt ego, framfor å lage en stabil ramme i livet ditt, som gir deg en glede du ikke engang kunne forestille deg. Og det sier jeg ut fra egne erfaringer. Vi har lagt dette samfunnet til rette for å mislykkes, og vi får disse konsekvensene. Og en annen ting av dette her er jo at jeg er veldig overrasket, fordi når Carl I. Hagen sa det, og en del av oss andre sa dette for ikke så veldig mange ti år siden. I virkeligheten er det klaner som kontrollerer deler av samfunnet, ikke den svenske staten. Det var den ene. Og så har vi den andre, som jeg aldri hadde trodd den skulle stå i norske aviser. Moskeen motarbeider norske verdier. Og hvis man da ser at man da begynner å ta denne retorikken, så viser det seg at det en endring i samfunnet vårt, som kanskje gjør det mer polarisert, altså mer man setter oss mot dem. Da. Eller man kanskje klarer å komme og få en ekte, reell debatt om hva det som foregår i samfunnet vårt, om det muslimske imamer som står og sier ikke hør på myndighetene, eller om det norske prester i en eller annen menighet rundt omkring som sier ikke hør på norske myndigheter. Altså, på et eller annet vis så må vi ta samfunnet vårt tilbake, og det begynner med familieverdiene. Og det begynner med å få vekk fri fra alle typer skoler og den type ting. Det skal vi ta litt mer hvis det blir omvalg i Østfold.
så står jeg på første plass på lista til fylkesstyret, og da skal vi virkelig snakke om disse tingene. Så det gleder jeg meg til. Så vi har en jobb å gjøre, både vi, jeg, du og du som lytter og ser på. Vi har en jobb å gjøre fremover, og den jobben den skal vi ta, fordi det et oppdrag konservativt har fått. Det gjør også at vi bryr oss om armenerne, som nå må flykte. Vi ser at Aftenposten skriver fortsettelsen av et folkemord. Armenerne var jo oppe for en vanvittig forfølgelse for ikke så lenge siden. Og mens verdens øyne rettet mot Russland og så videre, så det armenske folket igjen okkupert eller angrepet av Aserbajdsjan og blir da fordrevet. Og siste jeg så på Twitter, det var at man hadde nektet dem mat og vann, og bare ville at de skulle flykte og forlate den igjen. Og da står vi overfor en nytt potensiell folkemord, Erik. Ja, nei, dette har jo vi tatt opp egentlig jevnlig. Også Nagorno-Karabakh, som de sier i Aserbajdsjan, eller Artsakh, som de kaller det i Armenia, jo en klave som henger sammen med en smal korridor med resten av Armenia, som på en måte går inn med Aserbajdsjan liggende rundt. Og her bor det 120.000 armenske innbyggere. Og dette har jo vært en konflikt da mellom Aserbajdsjan har jo da, som et muslimsk land, har jo akseptert at denne enklaven ligger der, selv om det bor bare armenere der, og tilhører helt naturlig med en korridor til Armenia. Og de gjennomførte en lynkrig, en militær spesialoperasjon om du vil, og militsen, altså forsvarerne av seg selv i Artsakh, måtte legge ned, og vi varslet om dette i forrige podcast, og siden vi snakket sammen for en uke siden, så har altså 45.000 armenere i Artsakh flyktet ut av enklaven til Armenia av totalt 120.000, og dette en ren etnisk fordriving og fra Aserbajdsjans side, og det er helt forbløffende i en verden som, særlig i den vestlige verden, som har blitt nærmest hypersensitiv for fornærmelser og hatparagrafer og diskriminering og sånne ting. Det totalt stillhet rundt det som nå skjer og som Aserbajdsjan ansvarlig for. Jeg har ikke sett noe særlig fra FN, jeg har ikke hørt Joe Biden, jeg har ikke hørt Jonas Gahr Støre, jeg har ikke sett noe voldsomt engasjement fra Jens Stoltenberg og NATO, som opptatt av et annet land som ikke NATO-medlem. Så her lar man i stillhet Aserbajdsjan rett og slett utøve en fordrivelse av armenere. Og dette burde være spesielt følsomt med tanke på at det 100 år siden et forferdelig folkemord mot armenerne utført av muslimske ottomanere. Så her burde det vært en særskilt engasjement både for å anerkjenne det armenske folkemordet, men også støtte verdens eldste kristne land. Og det da kryssende økonomiske interesser selvfølgelig. Aserbajdsjan et rikt oljeland, og her det all grunn til å kritisere Russland, som har fredsbevarende styrker. Jeg usikker på hvor store de og hvor mye de har mulighet til å stoppe Aserbajdsjan slik det foreligger nå, men der de har heller ikke foretatt seg noen ting, og det en av grunnene til at Armenia nå har uttrykt sterk mistillit til Russland, fordi Russland var tydelig inne og skilte Aserbajdsjan og skjermet armenerne i Artsakh. Den rollen har de ikke lenger oppfylt, og der finnes en kollektiv sikkerhetspakt
en militær allianse av tidligere sovjetstater, som er altså Russland og Hviterussland og Kasakhstan, Tadsjikistan, Kirgisistan og Armenia. Og denne skulle ha til hensikt å på en måte beskytte disse landene samlet, og det har jo ikke skjedd. Og jeg mener at det bør påligge vestlige land å faktisk ta til ordet internasjonalt for å sette søkelys på det som skjer. Ikke sant? Og det er den verden vi lever i, at noen steder er det overfokus og feilfokus, og andre steder er det ikke noe fokus i det hele tatt. Men jeg må bare spørre, for jeg leste en rapport her for en del måneder siden, og noe av det er grunnen til at jeg tror Russland ikke er fredsbevarende og så videre. Det er at denne regionen var kjent for å være en sånn mellomstasjon for menneskesmugling, rusmidler, våpensmugling, våpensalg og så videre. Og dette skulle da være kjernen til denne operasjonen da, som foregår nå. Jeg vet jo fra tidligere at det området har vært omdiskutert, og det er et område også, ikke bare der, men rundt omkring, der man faktisk, Georgia, blant annet, har store problemer med kriminalitet. Er mye av det vi får mot oss bare misinformasjon for at man skal kunne rettferdiggjøre det meste? Altså, hva kan man stole på? Altså, dette er jo et territorielt og, hva skal jeg si, ikke geostrategisk kanskje, men et regionalt strategisk spørsmål. Det er kriminalitet og mafia veldig mange steder, men det legitimerer ikke et aserbajdsjansk krig mot Artsakh, og det legitimerer, altså det er 2000 russiske fredsbevarende soldater der som skulle gjort noen ting, og det legitimerer i hvert fall ikke en fordrivelse av et altså 120.000 armenere fra et landområde hvor de har bodd siden tidenes morgen. Dette har alltid vært armensk bebodd område som på en måte ligger i en enklave inn i Aserbajdsjan. Så dette tror jeg ikke handler så mye om det er kriminelle der eller ikke. Da er det mange land som sliter og mange områder som sliter. Da har det vært bedre å styrke Armenias mulighet til å bekjempe kriminalitet, da, slik vi gjør med andre land. Så jeg tror ikke vi kan forveksle dette med en... Det er ikke kriminalitetsbekjempelse som ligger til grunn for at Aserbajdsjan sørger for å fordrive 120.000 armenere. Ikke sant. Neida, men det er viktig å avklare en del av dette her, fordi mye av det man leser rundt omkring, det er ikke alltid sånn det er i virkeligheten, og man må ha en kritisk blikk på det meste av det man leser, og det samme gjelder sanksjonsregimet, som ikke ser ut å ha den aller største virkningen om dagen. Og vi snakker om Russland, vi snakker om norske sanksjoner, spesielt. Vi er opptatt av Norge, vi er opptatt av hva vi i Norge kan gjøre for at vi skal kunne ivareta våre interesser først og fremst, og ikke alle andres. Og da hadde du, og vi hadde nevnt den før også, men la oss bare gå igjennom det. Hvorfor skal Norge ha sin egen sanksjonsregime? Nei, altså, vi begynte jo med dette med tanke på næringslivet i Finnmark, og da spesielt Øst-Finnmark, hvor Norge har implementert sanksjoner som gjør at næringslivet i Øst-Finnmark kneler. Og i Norge så har denne debatten stort sett dreid seg om godt eller ondt. Uten å diskutere eller tenke gjennom det, så er det ondt å ikke være for alle de sanksjonene som man implementerer. Mens vi har dokumentert og sett tidligere i podcasten at både EU og USA har skjermet import fra Russland på ting som de særskilt ville ha, har de skjermet fra disse sanksjonene. Ikke sant. For det vi har sagt, det er at Norge bør ikke implementere sanksjoner som bare knekker næringslivet i Øst-Finnmark. Og når da Høyres Erna Solberg i 21 var i Kirkenes og sa at dere trenger ikke være redd, for dere skal få penger fra den norske stat, og de har fikk vel ekstrabevilgning på 120 millioner kroner, så er jo det bare å
på lang sikt holde kunstig åndedrett i et samfunn som begynner å miste livsgrunnlaget når næringslivet går ned. Dette har vi jo blitt kritisert for ganske kraftig, at vi kan si noe sånt. Så jeg har lyst til å lese fra dagens Klassekampen, Bjørgen Brånen sin leder der, og han skriver følgende. Russlands økte oljeinntekter er et tilbakeslag for de vestlige forsøkene på å strupe Kremls økonomiske handlingsrom etter angrepet på Ukraina. Det viser at sanksjoner ikke alltid virker slik de er tenkt og kan få utilsiktede følger. Noen ganger fører de til det motsatte av det som var målet. Som et resultat av sanksjonene har Russland nå blitt en mer uavhengig oljeleverandør som ikke er så avhengig av vestlige selskaper og forsyningskjeder, samtidig som Kreml har styrket båndene til land i andre deler av verden som India, Kina og Brasil. De vestlige sanksjonene mot Russland som skulle ramme landets krigsøkonomi står i fare for å bli et tveget sverd. Og dette er jo i grunnen kjernen det som vi har sagt hele tiden. Men ja, så vi sa det jo i forrige episode. Akkurat det samme. Ja, det er det vi har sagt. Og da har vi blitt, og spesielt jeg, blitt beskyldt nærmest for å fremme russisk propaganda når vi har vært opptatt av hva som er, hva som virker og hva som bare er skadelig. Og jeg vil anta at noen av våre ivrigste, nidkjære motstandere ikke omtaler Bjørgulf Brånen som en russisk propagandist, tross alt etter den gamle kommunistklassekampen. Og det betyr at det er mange som har gått høyt ut og vært tøff i trynet i den offentlige debatten, som bør gå litt stille i dørene og være litt ydmyk. Og jeg skal ikke nevne navn nå, men de som har vært mest aggressive overfor oss bør begynne å tenke seg litt om, fordi det er åpenbart at de vestlige sanksjonene ikke har svekket russisk økonomi. Og jeg var i en debatt for en uke siden hvor altså helt ledende mainstream en forskningssjef i mainstream Norge mente at det globale sør ikke var forarget på Vesten for det som vi, vår holdning i forhold til det som har skjedd nå rundt i Ukraina og Russland, og ikke minst da før i forbindelse med NATOs ekspansjon, sanksjoner og andre ting som også går utover dem. Vestlige land har jo nærmest krevd at det globale sør skal innføre sanksjoner som vestlige land dikterer dem. Og i alle mine reiser, i all min kontakt med det globale sør, så er det en slitasje på forholdet til Vesten, fordi vi opptrer med en moralsk overherredømme, hvor vi pålegger de blant annet sanksjoner som ikke er i deres interesse, og så ser de da USA og Europa som skjermer sin egen økonomi for en del av sanksjoner, men vi som lite land i Norge, vi går på autopilot, og implementere sanksjoner som bare skader vår eget næringsliv og har null innflytelse på det som skjer for eller imot i Ukraina. Og nå er det altså Klassekampens egen lederartikkel som slår fast at kanskje disse sanksjonene er et tveget sverd. Og da er vi tilbake til dette med klima. For å bare se prinsippet. Fordi at de som sitter med makten i Europa reagerer gjerne med hersketeknikker når du utfordrer elitens politiske narrativ og den globalistiske visjonen. Vi har vært innom økonomi, vi har vært innom Tyskland og Frankrike i dag, vi har vært innom immigrasjon. Altså tenk deg hvilke harde ord som er brukt mot folk som vil debattere konsekvensene av grenseløs innvandring før det skjer. Ikke sant? De har jo nå fått stort sett rett, og man begynner å måtte mobilisere politiske tiltak mot konsekvenser av en grenseløs innvandring som egentlig man har advart mot siden 80-tallet. Og dette er jo på en måte det velgerne må avsløre, at kanskje de som blir mest utskjelt er det de bør høre mest på. Fordi når det slår igjennom, om det er vår ønske om å
debattere hvilke sanksjoner Norge skal implementere i forhold til konsekvensene for norsk næringsliv, eller om det er de økonomiske forferdelige konsekvensene av klimaidiotien, så begynner jo vi å nå få rett. Det er det dette programmet har dokumentert ifra mainstream medier, at det vi har blitt utskjelt for, det viser seg nå å være riktig. Og da bør det være et folkekrav at konservativt får både komme frem i Aftenposten og NRK. Og ikke minst på en høring i Stortinget som Norges nasjonalforsamling begrunner et forbud mot vår deltagelse med at politiske partier får ikke komme. Hvor skulle politiske partier løfte sin røst om ikke i en høring på Stortinget? Ikke sant. Men du må huske, Erik, du er i feil parti. Og med det så tar vi helgen. Vi ønsker det. Og det skal vi vise i 25. Det skal vi. Og vi ønsker en riktig god helg. Ta vare på hverandre, ta vare på familien. Lik og del. Og på gjensyn neste uke.